Og så ser vi hvem som, ser vi hvem av dem som ønsker å svare og har et svar klart. Ikke det en plan? Ikke sant? Bra. Andre refleksjoner i innspurten før vi skifter takt og går fra oss to til fire representanter for bransjen? Ikke sant? Det er ikke det da. Tusen takk skal dere ha for oppmerksomheten. Da skifter vi kjapt takt fra å presentere fakta til å ha en liten paneldebatt hvor nå skal både Siv og Victoria ut og hente seg noe å drikke, men hvor vi skal få fire representanter for bransjen som skal reflektere litt rundt trendene, hva vi har hørt i dag og hvordan det påvirker dem. Da forsvant hele panelet bortsett fra deg, Kristian. Så... Ja. Det er noen damer gjør det, så de bare sikker deg. Nei, oppfør deg pent nå. Nei, jo, ja, du kan det. Ja. Bra. Det slo meg at når jeg skulle presentere, nå kommer Kristian tilbake også, jeg skulle presentere de fire, så ville introen til alle fire vært, de har hatt en lang og spennende karriere i Medie-Norge. Og det er felles for alle. Forskjellen er nå hvor de befinner seg akkurat nå. Siv er i Schibsted Media som COO. Victoria er i A-Media som konserndirektør for salg og marked. Tine er i Discovery Networks som administrerende direktør. Og Christian er i NRK som det de nå kaller Head of Audience Research. Jo, vi kan det. Ja, ja. Vi er analysesjef. Ikke sant? Så det er gjengen. I sum så representerer de en bredde av erfaring fra mediebransjen som er imponerende. De har gjort masse spennende ting, og de står midt oppi i sine respektive virksomheter, midt oppi de utfordringene og de mulighetene. Nå har jeg lært at det er mulighetsfokusert de neste 45 minuttene. De mulighetene som den digitale overgangen og bruken av digital medie gir oss og gir dem. Enig? Jeg tenkte å begynne veldig åpent, og så tenkte jeg å begynne med deg, Tine, i og med at du sitter der borte, og få de første refleksjonene etter 45 minutter med forskjellige trender. Hvor tenker du de største mulighetene ligger for Discovery i lys av det vi akkurat har fått presentert? Jeg har vel vært et par områder som, eller det er mange mulighetsområder her. Det ene ligger jo selvfølgelig i overgangen til strømming, så vi ser at vi vet jo at de yngre har beveget seg veldig kjapt, og det mulighetsrommet har vi jobbet mye med å løse det siste året, og til dels lykkes godt med. Og så er det jo overgangen også på de godt voksne over på strømming, som viser det at vi ønsker å se ting time-shifted, som gir oss en mulighet. Men noe av det som jeg merket meg, det er jo nettopp dette som går på multitasking, som har økt markant, og det vet vi jo, men det er kombinasjonen mellom det og de mulighetene de gir for annonsørene i et marked hvor det er stadig mer krevende å gi annonsørene den rekkevidden som de søker. Så det er klart at å nå se at multitasking øker så betydelig som det de gjør, og vi også ser studier fra blant annet UK, hvor vi ser det at det beveger seg kjapt fra reklameeksponering til kjøp. Det bevegelsen skjer kjappere når du er i et multitasking-miljø. Mm. Og der tror jeg nok at det er et mulighetsrom som vi skal være veldig bevisst i Norge og jobbe hardt med. Victoria, jeg kjenner meg veldig fristet til å følge opp den og spørre deg hvordan ser dere, hvordan opplever du det av media i den saksdialogen du har, men før vi tar det spesifikke spørsmålet, så skal du få lov til å få anledning til å reflektere litt bredt. Fra ditt ståsted, hvor ligger mulighetene? Ja, for oss så er det to steder hvor mulighetene ligger. Det er den trenden hvor man ser, som du var inne på, hvor den eldre generasjonen nærmer seg den yngre i adferd og endring av lesevaner. Mm. Og det er noe som vi jobber med daglig. Hvis man går litt tilbake, så snakket man mye om mobil først. Alt skulle legges til rette for mobil først. For oss nå, så er det enkeltmenneskene vi ser.
Og vi bruker veldig mye data til å finne ut av hva det er de leser, hvordan de leser det, i hvilke situasjoner de leser det, hva er det som engasjerer. Og det for oss nå er viktigere enn hvilken device det er på. Og så er det det andre som er strømmetjenestene. Vi har jo investert mye i rettigheter. Ikke på de samme nivåene som andre her. Men vi har kjøpt mye bredde og lokalidrett. Veldig spennende, og vi ser også at det fenger den yngre generasjonen. Spennende. Siv? Ja, mulighetsrommet er jo stort, og det, for oss så er det egentlig innenfor alle disse områdene. Strømming er viktig for oss, kommer mer og mer i alle våre mediehus. Sånn som Victoria sier, altså dette med leservanene og hvor de er henne, at de nærmer seg, det er jo veldig, veldig viktig for oss. Dette med brukerbetaling, som du var litt pessimistisk på her, det er jo for oss et enormt vekstområde, og et av de områdene vi virkelig vokser, og vi lykkes. Vi rekrutterer nye lesere, yngre lesere, flere kvinnelige lesere. Her har vi vært gjennom en veldig stor vekstperiode i løpet av de siste årene, og nå handler det mer om å bygge liksom, lojaliteten og få dem til å bli værende. Jeg kjenner at jeg sto opp med helt galt beina, jeg sto opp med utfordringsbeina, men altså, det jeg blir minnet på at dette her er det bare muligheter. Bare en ting til, og det er jo litt sånn, vi beveger jo oss veldig raskt, sant? Og vi har jo vært i en verden der det har vært veldig tydelig at vi har vært digital first, har det vært mobile first. Alt vi gjør nå er jo selvfølgelig mobile first. I går så ga jo Schibsted ut dette som vi kaller for Schibsted Future Report, som kommer en gang i året, og da har vi et eget kapittel som handler om at smarttelefonene, det er på en måte den bruken kommer til å avta, så hva er det neste? Sant? Hva med lyd? Hva med augmented reality? Sant? Her kommer det på en måte nye flater, og det er jo på en måte utrolig viktig at vi går inn i og forstår og ser på hvordan vi skal utnytte det. Så den smarttelefonen har jo heller ikke kommet for å bli. Det kommer nye områder her som er viktig at vi går inn i, og som vi skal gjøre i parallell med alt annet. Ja. Spennende. Kristian, dine refleksjoner, åpent. Først og fremst så må vi ta tak i dette med svigermorsforskning, for jeg vil ikke bruke det begrepet. Svigermorsforskning er det mest risikable du kan gjøre analysearbeid, så det bare holder deg unna svigermor. Svogerforskning, derimot, er det som er begrepet, så har du den riktig. Skjønner, takk. Og jeg kan demonstrere svogerforskning på dere, hvis dere, for det er rett og slett det at man generaliserer ut til befolkningen ut fra et ikke-representativt utvalg. Og et eksempel på dette vil være, hvor mange av dere er det som er på dette seminaret her i dag? Kan dere rekke opp hånden hvis dere er på dette seminaret nå? 100% av befolkningen går på Deloittes morgenfuglseminarer. Vær så god. Takk. Nei, jeg synes egentlig... Sagt av analysesjefen i NRK. Sagt av analysesjefen i NRK, det kan du bare sitere meg på. Ikke noe problem. Nei, men det som jeg synes var mest spennende var egentlig akkurat det dere tok opp ut på slutten. Også generasjonsendringene. Jeg synes også, jeg er helt enig med deg, at det er jo det som... Kanskje preger mye nå at den, håper å si, altså i Norge så har vi en befolkning hvor snart 30% av de over 70 bruker mobiltelefon på internett hver dag, som er liksom da altså way over de fleste andre land, bortsett fra Norden og et par andre steder. Og så er det en annen effekt som vi lurte litt på, som vi gravde litt i forbrukermediedalene til Kantar på dette her, og når vi snakker om fragmentering, for det er liksom et av de klassiske medieordene nå for tiden, ikke sant? Vi snakker om multitasking og binge-viewing og sånt, for oss så er det egentlig bare blitt hverdagslig, så det har vi liksom egentlig lagt litt fra oss, at det er en del av virkeligheten vår da. Men hvis man ser på de ulike generasjonene, så sier man at okay, hvis vi definerer fragmentering som at du bruker flere medieplattformer hver dag, og så brukte vi TV, radio, internett og mobilen spesifikt som eksempler, så viser det seg at det er mindre og mindre fragmentering blant de som er under 40 år, fordi de bruker bare internett som kilde for innhold. Mens i 40 pluss, så er det flere og flere som bruker både internett, TV, radio, mobil og så videre. For de beholder de gamle vanene forløpig og legger til nye ting. Så der er jo fragmentering, og det er ganske utfordrende. For nå begynner vi å få nettopp det som dere egentlig pekte på, at alle gjør alt, bortsett fra de unge som bare gjør alt på internett. Var det tabloid nok? Det var det, så da kunne man fortsette og sagt at så hvis vi skal ta Kristians beskrivelse, så betyr det at de opp til 40, der, de skal vi bare treffe digitalt, oss over 40, må vi treffe i mange plattformer. Ja. Rimer, ikke sant, tabloid. Rimer det med virkelighetsoppfatningen til resten av panelet? Ikke alle på en gang, da. Ja.
Det er nok sånn vi jobber i hverdagen. Mm-hmm. Men for å slå et slag for papiravisa, så er det ikke noe som er større for de lokale barna og ungdommene når de er på forsiden eller inne i avisa. Mm. Det ser vi og opplever er mye større for dem enn det å være på digitale flater når de selv er der. Mm. Og så er jo spørsmålet, klarer vi å få de til å lese printen i fremtiden? Vet ikke, Nei. Men vi må jo ikke gi opp enda, for det er et veldig godt medie. Jeg tenker innenfor TV, vi ser jo det, og det viste jo tallene her, at hvis du går på de under 40, så er det cirka halvparten som beveger seg over mot strømming, men det viser jo det at det fremdeles et, det er jo det at man opererer i begge verdener, og det gjør man jo til ganske ung alder. Og for de som har allerede noen etablerte brukervaner av, skulle si, unge voksne, så ser vi jo det at man ønsker jo gjerne fremdeles å se en fotballkamp live på en stor skjerm og kose seg med det, og gjerne i fellesskap med andre. Og for oss for eksempel med TV Norge, som er kjent for god norsk humor, så ønsker man å kose seg på en søndagskveld med humoren vår. Og der er noen stolper som fremdeles står veldig sterkt, men det er jo klart at vel så viktig er jo også strømmedelen og tilrettelegg for at man skal kunne se når du vil, hvor du vil, og mye av denne binge-watching eller bulimi-TV som mange vil kalle det, og den er jo der, og den har jo kommet for å bli. Mm. Men hvis man går til de helt unge igjen, så er det jo strømming som står soleklart sterkt, og det har jo vi opplevd i år som har jobbet veldig hardt med å knekke den koden for å engasjere de unge på deres premisser, med en del kanskje mer radikale formater, men i alle fall det viser at når du treffer dem med bare riktig innhold, så treffer du det, men det er via internetten. Det var fristende å ta den debatten nå, men det kunne vi kunne tatt den videre. Men vi skal gi en liten replikk til det som Victoria sier, for det, ja. Det, i det med papiraviser, så er jo det den, altså en av de avisene som faktisk har opplagsvekst i Norge, er jo Aftenposten Junior, og det er jo et produkt som treffer de, altså det er jo ikke de aller yngste, men i hvert fall skolebarna våre, på en helt utmerket måte. Jeg tror det er flere enn meg som har en veldig god stemning rundt frokostbordet hver tirsdag morgen når denne avisen kommer, og det er jo på en måte en god merkevarebygging både for nyheter og for Aftenposten. Og så er det på en måte liksom neste generasjon av Aftenposten Junior kommer til å handle om et digitalt produkt, sant? Og hvordan du skal liksom bygge de over i den digitale sfæren. Men det er jo noe med å treffe med et format som passer for den generasjonen også, så er jo ikke det dødt. Vi tok opp dette med sosiale medier. Og jeg oppfatter at vi har hatt en debatt over ganske lang tid om hvordan skal de tradisjonelle mediehusene være tilgjengelige og benytte muligheten, har jeg nå lært meg, som sosiale medier gir dere. Noen refleksjoner rundt tilstedeværelse på sosiale medier. Hva er en god strategi? Hva bør dere prøve ut? Hvor beveger dere dere? Vi har fanget opp noen trender i det siste. Siv, du kan begynne. Ja, jeg kan begynne litt. Sånn jeg tenker rundt det er jo at jeg tror vi har et litt mer sånn avslappet forhold til det. Ja. Ta Facebook da, som vi alle kjenner historien av, og hvordan det kom inn og tok veldig mye plass. Nå tror jeg vi som, eller på en måte mediehusene våre, klarer å bruke det på en veldig klok måte, og klarer det å bruke det på en måte som er som en på en måte vinn-situasjon for oss. Det er ikke sånn at man distribuerer alt innholdet ute, men det er liksom noe som er riktig å markedsføre ute. Det å bruke det som en salgskanal, må vi være liksom ærlige at vi gjør, og det fungerer. Så jeg tror jo det der og det plattformer som er der, vi må på en måte bruke det på en smart måte, som det er mange muligheter til å gjøre, uten at det er avhengighetsskapende, at vi må ha selvstendigheten i det for oss. Så et veldig aktivt, og for meg høres det ut som også veldig avklart forhold til jeg tror jo at det er jo et avklart forhold. Nå så vil jo dette være i bevegelse hele tiden, men jeg tror at man har et mer avslappet forhold til det, fordi at vi har veldig sterke merkevarer. Vi er veldig mange av våre viser, både VG og Aftenposten, det er jo det vi kaller for destinasjoner, sant? Vi får veldig mye direkte trafikk. Den posisjonen har vi ennå, og da kan vi bruke dette her, kan vi bruke det smartere. Vi var veldig bevisste på å ikke lage en felles konsernstrategi. Vi representerer jo 64 lokalaviser. Så vi har en
opportunistisk tilgang til det, og veldig, som Siv også sier, et avslappet forhold til Facebook. Det er opp til hver redaksjon hvordan de vil bruke det. Veldig mange bruker det som tipskanal for å ta litt pulsen på hva som skjer i lokalmiljøet. Vi bruker det også aktivt som salgskanal. Så det er mer en litt sånn opportunistisk, men sånn delvis god venn. Nei, jeg tenker, vi har jo beveget oss veldig fra å bruke sosiale medier som en mer si, markedsførings-promoteringskanal til også en del av historiefortellingen, og det er spesielt tilbake til den yngre generasjonen. De har ikke noe skille mellom når er du på et langformat og når beveger du deg inn i et kortformat og veldig sosiale medier. Så for oss, så kan vi kanskje bruke to litt mer sånn ekstreme ytterkanter som eksempel, så dreier det seg om riktig innhold og så riktig historiefortelling. Fordi at måten du setter historien ut på i sosiale medier er annerledes. Det krever en annerledes dramaturgi da. Men vi så blant annet under OL i februar, som var det vi kaller et heldigitalt, eller en digital primetime, for da de nordiske grenene gikk når vi var på jobb, så var vi nødt til å jobbe med både live-tv, men også med alt vi gjorde rundt i sosiale medier, og hvilke konsepter vi bygger. Klart, har du riktig innhold, men fortell det på riktig måte, så klarer du å engasjere på og interagere. Og vi så hvordan vi pika på blant annet Snapchat og Instagram med våre formater under OL. Og så har vi den andre ekstremen som er X on the beach, bare for å komme inn på det konseptet der. Igjen på ungdommens premisser, ha det riktige innhold, men å sette ut med i riktig type historiefortelling i sosiale medier. Så begynte jo det bare å leve av seg selv. Og den drahjelpen som vi har fått gjennom hele den sesongen der, på ungdommens premisser, der de har fått lov til å leke med det innholdet på sin måte, er jo, det har vært utrolig lærerikt å se. Vi har lært masse. Nei, det er utrolig mye å si om det temaet der, da. Så satt og tenkte på hva jeg skulle prøve å la være å si. Jeg tror kanskje at det er noen grunnleggende forskjeller mellom en kommersiell tilnærming og en allmennkringkastingstilnærming. For de kommersielle så er det i litt mindre grad så viktig med hva slags omdømme man har, og det er mer rett og slett om å få inn trafikken og bruken. For NRK så er det innmari viktig at folk vet at det de får fra oss er fra oss. Og da er det jo rett inn i det, hvordan får du liksom brandet ditt, hvordan får du merkevaren ditt til å fortsette å leve, hvordan sørger du for at folk vet at det klippet, eller den episoden, eller den personen tilhører NRKs innhold som de har vært med på å finansiere gjennom lisensen. Så det synes jeg er innmari krevende. Jeg tror kanskje, jeg vil i hvert fall ikke håpe og tro at NRK kommer til å være opportunistisk i forhold til sosiale medier, og spesielt ikke siden vi har et ansvar som er mye større. Nå ble jeg veldig alvorlig, men dette er viktig. Vi har et større ansvar også i forhold til personvern og hvordan vi behandler dette store amerikanske selskaper. Hva de gjør, altså Facebook forandrer på en algoritme, og så plutselig så går trafikken til et helt annet sted. Har vi kontroll på hva som skjer der ute med tredjepart, ikke sant, og så videre og så videre. Så vi gjør sånn som Tine sier også, vi gjør nok litt mer enn det vi har pleid å gjøre, og vi tester ut litt mer. Men vi prøver å være veldig strenge med de tredjepartene som vi samarbeider med på sosiale medier og andre steder, i forhold til hva vi krever av dem, hva de kan få av oss, for å si det litt sånn politisk tydelig. Jeg tror Christian misforstod litt hva jeg la i opportunistisk, fordi at vi er ikke noe mindre opptatt av NRK, av hvordan leserne våre oppfatter både nyhetene, hva de leser, og hvem det er som avsender. Det må bare være helt tydelig. Vi har merkevarer som har eksistert i over 100, opp til 150 år. De tar vi meget seriøst. Men det jeg mente å si, eller som jeg i hvert fall vil være helt tydelig på, det er opp til redaksjonene om de ønsker å legge sakene ut på Facebook, tydelig merket hvem som er avsender, hvordan de vil kommentere sakene ute på Facebook, hvordan de ønsker å dra leserne inn fra Facebook og andre sosiale medier inn til publikasjonene. Og så vil jeg si at det som er positivt i sosiale medietrenden nå, er at vi ser at direkte trafikken hos oss øker. Vi er mindre avhengig av de sosiale mediene enn vi var for bare 2 år tilbake. Så vi ser at den lojaliteten som vi jobber for og med, det gavner oss nå. Nei, det var fint å høre egentlig, rett og slett. Bare, jeg synes at det er bra du sier det sånn som du sier det.
Og så tenker jeg også i NRK, så har vi, jeg tror kanskje alt sammen bunner ut med at det er immer vanskelig å prøve å ha en klar strategi i forhold til tredjeparter og sosiale medier, for det er så veldig mange ulike der, og hva de gjør. Men vi har gått våre runder også i NRK, hvor det er litt sånn refte der med hvor mange redaksjoner man har, hvor alle skulle ha en eller annen Facebook-profil eller en eller annen Instagram-side eller et eller annet sånt, og så blir det sånn voldsomt ryddig opp med hvorfor gjør vi det, hvorfor gjør du det, trenger du egentlig ha det, og hva som egentlig er viktig for NRK å bruke sosiale medier til. Så jeg tror bevissthetsforholdet er i hvert fall mye større enn før. Ja, vil du kommentere noe på Facebook, eller? Nei, jeg har bare det samme. Jeg tror ikke vi er noe mindre opptatt av omdømmet vårt i Discovery enn det NRK er. Er du sikker på det? det tror vi alle er enige om. Det tror vi alle er enige, det var bare støttfylt ut. Men vi må ikke slippe det med sosiale medier helt, for dette er jo, Facebook er jo en ting, men det vi, altså Snapchat som du nevnte, som du var inne i går og så din første nyhet, det var jo fantastisk. Men klart at det er jo en veldig spennende kanal, og der er jo de unge, og også de veldig, veldig, altså de yngste. Og det er jo noe med på en måte de som er digital natives, altså de er, sant, hva som kjennetegner de? Jo, de er mobile, sant? De er veldig visuelle i det de gjør, sant? De er opptatt av video, de er opptatt av grafikk, de er opptatt av det visuelle, og de er veldig raske. Og der er jo Snapchat, det treffer jo på en måte på alle de delene. Hæ? Ja, du har lært det nå, sant? Og det med når VG, nå har jo man holdt på en stund da, men det å gå inn i Snapchat, det har jo handlet veldig mye om eksperimentering, sant? Er det en kanal der vi kan nå yngre lesere? En måte vi kan bygge vår merkevare, VG-merkevaren til de i en sånn kanal, og hvor du faktisk kan lære den fortellerteknikken, for den er veldig annerledes, sant? Den er veldig visuell, og den er veldig annerledes. Og det er jo liksom, det er viktig for oss da, å eksperimentere med det, for det tror jo vi er et format som vi må ta inn i våre mer tradisjonelle medier etter hvert. Det er ordentlig gøy å høre dette panelet snakke om sosiale medier, for vi hadde samme, og forholdet til det, vi hadde samme diskusjonen for 2-3 år siden, altså vi har hatt den ganske ofte, men hvis jeg går 2-3 år tilbake, så var ikke det akkurat samme panelet, men det var akkurat den samme bransjen, var mer eller mindre superskeptiske, og negative til alt som var samarbeid, alt som var kryssbruk. Og jeg tror en observasjon er at vi har sett akkurat det du sier, nemlig at man har lært å finne ut av hvordan kan man jobbe sammen og samhandle som en del av, da kommer det et innspill fra Christian litt lenger, men vi skal skifte tema før Christian får kommentere, nemlig det er et eksempel på noe av den innovasjonen som skjer i bransjen. Og alle vi jobber med nå i alle bransjer er nesten alle våre virksomheter, eller våre klienter, er opptatt av å knekke innovasjonskoden. Hvordan skal vi jobbe med innovasjon? Og det er helt åpenbart at dere er representanter for 4 virksomheter som jobber med det hele tiden. Så kunne det være, men det er begrenset kanskje hvor mye man ønsker å dele med hvordan gjør vi det og hva gjør vi, men det kunne vært interessant å høre noen betraktninger fra dere, det dere ønsker å dele rundt innovasjon. Og så får dere litt tid til å tenke dere om, fordi Christian skal ha en liten kommentar. Ja, det er veldig kort. Jeg tenkte bare på det med norske medier og sosiale medier, så er det jo fullt mulig også at de sosiale mediene i seg selv har forandret sin tilnærming til de norske mediene. Altså, back in the day så tror jeg de var hakket mer arrogante og hakket mindre sånn interessert i å snakke med norske medier, men nå er de i hvert fall villige til å få definert noen punkter i avtalen med dem som gjør at vi kan kanskje vurdere å bruke dem mer enn det vi har gjort før. Refleksjoner rundt innovasjon? Vi har en strategi hvor vi sier at vi kommer ikke til å være first movers. Vi er for små. Vi er nødt til å tilpasse kostnadene hele tiden. Mm. Fordi vi har en av våre hovedinntektskilder, nemlig printannonsering, som vi ser faller jevnt og trutt. Nå litt mer avtagende, eller mye mer avtagende enn tidligere, hvilket er positivt, men vi vet at den kanalen og den inntektskilden, den faller. Så vi er nødt til å passe på kostnadene hele tiden. Så det vi har valgt er å være en early adapter. Og det gjør vi. Vi følger med på trendene. Vi ser hva som funker. Vi følger tett med hva VG og Schibsted gjør, hva NRK gjør, hva de andre norske mediene, og også internasjonalt.
Og så finner vi fram partnere som kan levere gode, smarte løsninger som vi kan teste uten at det koster oss alt for mye. Så det er en lavkost, early adapter innovasjonsstrategi som vi har lagt til grunn. Ja. Tine? Ja, innenfor, skal vi si, mer TV-bransjen levende bilde, så er jo innovasjon er viktig for oss. Vi har jo ikke så mange å se til enda innenfor vår bransje. Norden ligger veldig langt fremme i endring av brukervaner og digitalisering. Sånn at det er veldig mye i dette markedet her. Vi kan teste mye og lære mye. Både for oss selv, for vår virksomhet i Norge, men også for andre, altså våre søsterselskaper utenfor Norge. Så for oss er det veldig viktig. Og så klart så er jo det alltid utfordrende når man er en kommersiell aktør som har krav på bunnlinja. Fordi at det med å innovere gjør jo også at du er nødt til å ta sjanser. Og så vi sier på godt engelsk, vi må tåle en real fuck-up innimellom for å kunne klare å få til det. Så det er klart at det er jo alltid et balansepunkt, men vi jobber hardt med det, og noe av det vi har jobbet med fra et sånt indre liv i organisasjonen, det er mye med å begynne å utvikle en mye mer test- og lærkultur. Der har jo, vet jeg jo, Schibsted og andre veldig mer digitale selskaper har kommet sikkert mye lenger enn oss i TV-bransjen, men det er viktig. Og det dreier seg om å prøve å få det inn i DNA-et og begynne å jobbe på en annen måte. Mm. Og der har vi mange eksempler bare fra inneværende år på måten vi har jobbet med OL på, med å prøve mange nye ting, test, lær, sette ut som et stort eksperiment og ta masse læring tilbake igjen, og så begynne å jobbe med det resten av året og teste ut på underholdningssiden. Blant annet med å bruke X on the Beach som eksempel igjen. I løpet av den sesongen der så testet vi 4 ulike publiseringsstrategier. Og det gjorde vi med at vi hadde noen hypoteser først, men så tok vi dataen og innsikten dag til dag fra brukeren, så hva som skjedde i sosiale medier, så hva som skjedde på strømmetjenestene, og så utviklet hypotesene og testet da også publiseringsmetoder som vi ikke hadde som hypoteser når vi startet ut. Og det er jo bare i løpet av 2 små måneder. Mm. Sånn, det dreier seg om å bare få det inn, at det skal bli en naturlig del av måten vi jobber på. Early adopter, test og lær, Siv. Ja, innovasjon er jo så mye på så veldig mange nivåer. Ja. Men jeg tror det Tina sier som er veldig viktig for hele vår bransje, det er å kunne teste. Altså være mer agile, kunne ha mer testforsøk ute, starte mange ting. Se hva som funker, men også evne å legge ned de tingene som ikke funker, sånn at du hele tiden har kapasitet til å tenke nye ting. Jeg har bare lyst til å nevne en ting som er litt sånn, kanskje litt sånn på side innovasjon, men som vi har jobbet med Schibsted i mange år, og det er jo på en måte distribusjonen vår. Mm. For distribusjonen for noen år siden var jo en bransje på vei ned i solnedgangen. Men det er jo på en måte et område der vi virkelig har vært liksom strategisk og sett på den på en måte kapabiliteten vi har. Det at vi når så mange hjem til døren hver eneste dag. Og det er en økende grad av e-commerce. Folk vil ha pakket med hver hjem. Og det å bygge på det distribusjonsnettet og komme hjem til folk, sant? Det er jo også en innovasjon hvor du bruker på en måte eksisterende kapabilitet, og så vi har veldig god vekst, og som blir veldig spennende å se om det kan bli på en måte egentlig et nytt forretningsområde for oss, rett og slett. Det har jeg prøvd før i går, altså. Så det prøvde jeg for noen uker siden. Ja. Jeg håper det funket bra. Ja, det gjorde det. Kristian? Nei, jeg tror jeg ville begynt der hvor det er helt generelle i Norge, så og jeg er finsk, så da kan jeg snakke om dere. Man har en ganske bra samarbeidskultur. Altså, det er ikke et veldig stort land med ganske mye penger, og man er veldig villig til å samarbeide. Og det merker jeg vi i allmennkringkastningen, at vi er mange vi samarbeider med i Norge på det kommersielle siden, og det funker veldig bra. Målinger er jo det naturlige eksempelet, men mange andre ting også. Det tror jeg skaper grunnlag for at man kan komme litt videre, litt raskere. Når vi møter folk som jobber ute i Europa, jeg er heldig nok til å møte det også, og der er det altså så mye internpolitikk og krangel og skuling, og det er mye mer forsiktighet, og de tør ikke liksom gjøre det som skal til da, for å få litt suksess versus for eksempel nettopp amerikanske giganter og så videre. Så jeg tror det, og så er den norske mentaliteten er litt sånn, ja men faen vi bare gjør da. Og det er ganske kult, for du trenger ikke å dra lenger til Sverige før du hører, ja det er litt svårt da. Så jeg tror det er noe som ligger der faktisk, i aller høyeste grad. Og så for NRKs vedkommende så tror jeg, vi skal si innovasjon så forenklet som mulig, så prøver vi å ha et veldig, veldig sterkt fokus på mennesker og publikum.
Og kanskje i mindre grad skjele til aktører og konkurrenter, men det ligger jo der selvfølgelig, det vil jo alltid være, for det er noen som konkurrerer om tiden til publikum. Mm. Men jeg tror jeg veldig sånn hele tiden prøver å finne ut av, vi begynner nesten egentlig å drive med det vi kan kalle samfunnsforskning, liksom. Altså hvordan er det befolkningen egentlig er, og hva de gjør, og hvor de befinner seg. Ikke bare hvilken mobil eller skjerm de bruker, da. Mm. Så det tror jeg. Siv, du nikker. Det var bare to ord jeg ville si som jeg tror er veldig viktig i innovasjon. Det er å være, litt det som Kristian sier, det å være veldig brukerorientert. Og det i, på en måte, i selskaper, å bygge ned siloene. Sant? La folk jobbe tverrfaglig med nye ideer. Bygg ned siloene. Det kommer så utrolig mye kreativ kraft og innovasjon ut av det. Så engasjementet. Det ble nikket i salen. Det var sånn, plutselig ble det bevegelse. Et skifte tema til en av de andre tingene vi tok opp. Vi kaller det reklame, men det er jo i og for seg inntektskilder. Jeg fikk litt kjeft for å være negativ når det gjaldt abonnementsutviklings- og siden på digitale abonnementer, så det var sikkert fortjent. Men det kunne være veldig interessant å høre noen refleksjoner rundt inntektspotensialet og inntektsutviklingen. Og hva gjør vi for å sikre at vi fortsatt er relevant for annonsørene? Tine, du sa at egentlig multitasking er en mulighet, ikke en utfordring, fordi at det kan skape mer relevant reklame. Ikke sant? Jeg tenkte selvfølgelig, det er jo ikke noe overraskelse lenger, jeg tenkte på det mer som en utfordring enn en mulighet. Men hva... Både på annonsørsiden og på abonnementssiden, hva gjør dere og hvilke refleksjoner, hva gjør dere for å forbli relevante, men ikke minst hvilke refleksjoner gjør dere om fremtiden? Ja, det er jo vi har jo flere ulike inntektsben, men ja. I forhold til annonsørsiden så dreier det seg jo om at annonsørene ønsker rekkevidde. Og de ønsker også å nå de unge voksne på en god måte. Og det er klart at det er jo, man kan velge å se på det som en utfordring i et marked hvor antall seriemyndigheter på tradisjonell TV går ned, eller så kan vi velge å se på det som en mulighet på alle de andre flatene vi har å spille på. Det er jo klart at det er en av grunnene til at det er veldig viktig for oss å knekke koden på digitalt, som vi så langt i år har lykkes veldig godt med, for å også der kunne levere et rekkeviddesprodukt, og der vi også ser at der når vi det, kanskje annonsørene vil kalle indrefileten. Når det kommer på abonnementsbaserte tjenester, så dreier det seg jo, vi kan si at det dreier seg mye om paketering og prising og markedsføring og alt, og god user interface på strømmetjenestene. Men i kjernen av det er det jo å ha godt innhold, og for oss så står det jo på å fortsette å rendyrke dette med godt norsk innhold. Mm. Og har du riktig innhold, så kommer også brukerne, og det er god betalingsvilje i Norge som sådan. Og det ser vi. Vi så hva som skjedde når vi satt ut Juli Blodfjell i desember i fjor, der vi da prøvde det som et sånt første format som skulle stå litt ordentlig ut, og fortsatte med mer unge format, altså hvite gutter, har testet nå de siste månedene. Vi ser at godt voksne, også unge voksne, ønsker binge-watching av gode norske serier. Fungerer kjempebra for oss. Og så ser vi at de unge faktisk også er ganske så betalingsvillige når vi gir dem mulighet. Når de gir dem mulighet til å få litt ekstra preview, litt binging av X on the Beach eller hvite gutter. Bruk hvite gutter som et godt eksempel. Så vi kjempegode resultater av det. Så for oss er vi veldig tro på at det innholdet det står på. Ja. Victoria, er det... Jeg tror jeg vil begynne med abonnement først hos oss. For det handler om journalistikk. Og det handler om god journalistikk, levert, pakketert på riktig tidspunkt, i riktig modus, sette dagsorden i lokalmarkene. Det er det som er viktig for oss. Og vi har jo, hvis man går 15 år tilbake, så ser man jo en nedadgående trend på opplagsutviklingen. De siste, siden 2014, hvor vi virkelig stakk fingeren i jorden og sa, ok, hva skal vi være best på? Mm. Det var veldig mye som skjedde. Facebook, Google, e-handel, hvordan skulle media og lokalavisene finne sin posisjon i det? Jo, det var å rendyrke lokaljournalistikken. Det er det ingen andre som kan slå oss på. Så det har vi jobbet med nå på abonnementssiden de siste 4 årene. Kjempeprogram med innholdsinitiativ, hvor vi lærer av hverandre i hele konsernet.
reise rundt og best practice for å få tak i engasjementet. Vi bruker veldig mye data og innsikt. Vi trekker nå 60 000 berøringspunkter i minuttet. Og det det vi bruker til å produktutvikle. Slik at vi sikrer et økt engasjement. Så har vi også jobbet med en engasjementsindeks, slik at vi kan se hvor er det frafallet skjer. Hva skal de ha nyheter for å øke lojaliteten igjen? Så det satt i et ordentlig system som har vært kjempespennende for oss. Og det gjør nå at vi vokser på abonnementssiden. Så vi ser at betalingsvilligheten er der. Den kategorien fra 30 til 40, den tappte vi de forrige 15 årene. Nå kommer de tilbake igjen. Så vi ser at betalingsvilligheten, når du er relevant, den er der. Nå har jeg lært det. Ja, ja. Bra. Så er det nemlig, så er jo min ambisjon, for jeg sitter jo av hovedansvaret for annonsesalget, det er å ta den samme innsikten, og jeg vet at det er litt bold å si, men det er ambisjonen, å bruke data og innsikt til å skape like gode digitale annonseprodukter. For der har vi i bransjen, ja, vi har ikke vært helt gode nok i det hele tatt. Og igjen, vi ser at printen funker. Det turte jeg ikke si for 2 år siden. Veldig glad for å se at resultatene her viser at folk faktisk leser. Nå er avis både på digitalt og nett da. Men de ser at reklame funker i printannonser. Vi skal klare å nå den samme effekten på de digitale flatene. Vet ikke helt hvordan enda, men det er ambisjonen er å gjøre det. Ja, her er jo vi ikke helt ulike av media, sant? Vi har jo veldig like historie på det som går på brukerbetaling, så det bare, må jeg bare støtte meg helt bak. Det at journalistikk selger, det at vi gjør det på en smartere måte, at digital abonnement vokser veldig, sant? Der er vi helt i samme gate. Det som jeg tror da, at her er jo vi også i den spede begynnelse, og vi har jo også brukere og lesere som er kresne, fordi at de er ute i en digital verden der det finnes veldig gode produkter. Og der tror jeg vi fortsatt har en jobb å gjøre, både dere og vi er Victoria, sant? For det er bare, liksom, skal ta et eksempel da. Hvis dere, det er sikkert flere av dere som bruker Spotify, som en abonnementsløsning, sant? Og måten de, altså bare måten at det er et abonnementsprodukt på, som er veldig, skiller seg veldig fra det å ikke betale for produktet. Da kan du ha produktet, du har færre features, du har reklame, du har veldig mye med det, men hvis du betaler for produktet, bruker det riktig, så får du på en måte en sånn produktopplevelse som veldig få kan kopiere. Og vi aviser må jo på en måte inn i det landet, sant? Vi må lage killerprodukter som skaper en avhengighet, og skaper en engasjement, og skaper en lojalitet. Så det er på en måte den neste generasjonen som vi nå må begynne å jobbe med å lage disse digitalproduktene våre enda bedre og enda mer sånn outstanding fra der vi er i dag. Kristian, dere liksom later som dere ikke er opptatt av inntekter, og så vil noen av oss si at men det er det likevel. Og uansett, så dette med å være relevant. Nei, vi er nok opptatt av inntekten, ja. Det er helt riktig. Men det er fordi befolkningen i Norge har sagt at de skal ha oss. Ja. Så det er derfor vi er opptatt av inntekten. Men jeg har ikke så mye å legge tillegg til dette her. Altså, kanskje det enkleste er bare å si det. NRK har publikumsmål om å nå 80% av befolkningen hver dag, uavhengig av hvor mange som bruker noen andre. Men vi når 87% hver dag på en eller annen måte, og det er viktig for oss. Men jeg hadde vært, eller vi hadde vært veldig happy hvis 87% av befolkningen brukte Schibsted, 87% brukte A-media, 87% brukte Discovery også. Så det er viktig at de norske kommersielle mediene gjør det bra. Altså det heier vi veldig på, og vi vil gjerne hjelpe til med det hvis vi kan få til det. Fellestrekk, og et ord som dere har tangert flere ganger i løpet av de siste 45 minuttene, det er data. Og igjen, hvis jeg tenker tilbake et par år, så var mye av diskusjonen rundt vi må begynne å fange data, sånn at vi kan bruke det, sånn at vi kan bruke det både i innholdsutvikling, som dere alle refererer til, og være relevant for annonsørene. Nå snakker dere mye mindre om å fange data, og mye mer implisitt om at dataene har vi, og nå bruker vi det. Er det en, og sammenlignet med andre bransjer som vi jobber med, så er det et litt annet virkelighetsbilde enn det vi kanskje får der, hvor mye av diskusjonen går på at vi må, ja jo, vi har kanskje fanget det, men vi er ikke så flinke til å bruke det. Men jeg hører implisitt at dere opplever at dere har blitt ganske flinke til å bruke det.
skal dere slippe å ta en skala fra 1 til 10, men hvor langt opplever dere at dere har kommet i bruk av data, og hvor ser dere mulighetene? Jeg vil si innenfor brukerbetaling og abonnement, så er vi kommet veldig langt. Vi har selvfølgelig alltid en vei å gå, og vi skal ikke stoppe. Men vi bruker det aktivt daglig, og jeg er veldig stolt av faktisk hva vi har klart å få til med de få ressursene vi har når vi ser både våre store konkurrenter. Vi har redusert churnen vår. Den ligger nå rundt 4-5%, som er fantastisk lavt. Og det gjør vi fordi vi bruker data og innsikt hele tiden i utarbeidelsen av stoffet vårt. Og vi følger brukerne. Slik at vi ser at når de er på vei til å falle fra, så er det mer stoff som skal inn der som er relevant for dem, for å bygge lojaliteten igjen, for å øke engasjementet, og så er de over i den ruta som vi best kan like på dataoversikten vår. Men på annonse så er vi ikke kommet langt nok. Og der har faktisk annonsørene mer innsikt i hvordan våre flater fungerer enn det vi har selv. Og det må vi komme i en bedre posisjon til å gjøre, og det jobber vi med nå. Hvordan er det vi skal få bedre innsikt, sånn at vi kan tilby bedre produkter for annonsørene, som gir dem den effekten som de ønsker å oppnå i våre kanaler. Så om 2 år så håper jeg vi er der. Det tar litt tid, for det er store mengder, og vi må teste og feile og prøve mye i den sfæren innenfor annonser. Vi har jo mange paralleller i det på å være på innsida av en TV-bedrift, og så har nok kanskje avishusene, eller jeg vil tro at avishusene som allerede har jobbet lengre digitalt, har nok sikkert kommet, nå synes jeg litt, men jeg vil tro nok et lite steg lengre enn mange TV-hus, men vi opplever at vi er godt i gang i forhold til strømmetjenestene våre, hvordan vi bruker innsikt og data til å produktutvikle, til å utvikle publiseringsstrategier, til å engasjere brukerne og nå tilpasse den delen der, så er vi veldig godt i gang. Og hvor langt man skal fra en til de, det er vanskelig å si. Det er jo uendelig hvor mye vi kan gjøre, så det for oss dreier det seg om å få dette her ordentlig inn i DNA, få det inn i en naturlig måte å jobbe på. Når det kommer til annonsesiden, så har vi kapabilitetene der. Så alt ligger til rette. Det er bare at for vår del så har det vært viktig å begynne å bygge volum, sånn at vi kan begynne å bruke dataen på en måte som gjør at vi kan få de til å, så vi kan bruke de til verdiøkning på toppen av det TV-metermålingene gir oss. Mm. Og så er det selvfølgelig, vi har et tredje ben også, som er hva vi gjør sammen med TV-distributørene. Og der ligger det mye muligheter som vi ikke har begynt å ta tak i sammen. Siv Kristian, nå tillegger på slutten. Nei, data er helt essensielt å lykkes med. Vi har kommet et godt stykke i løpet av de siste 2 årene, men her må vi bare akselerere, for data kommer til å være så utrolig viktig at vi lykkes med. Data er helt essensielt i måten vi jobber med brukerbetaling på, for hvordan vi får inn nye kunder, hvordan vi bearbeider de underveis, hvordan vi kan forutse om de er på vei til å churne. På annonse så har jo også vi kommet et stykke på vei med det å bruke målretting, sant? Spesielt i forhold til geografi, kjønn og alder, som er viktig. Har kommet et stykke på vei der, men dette her også er jo i sin spede begynnelse. Mm. Så her må vi bruke mye krefter for å bli bedre, og for å bli enda bedre innenfor disse områdene også. Du får avslutningen, Victoria. Nei, Kristian først, og så får du avslutningen. Det synes jeg var fint. Nei, jeg tenker at du kan dele det der inn i to deler. Det er data om dine egne brukere og data om befolkningen. Og jeg tror virkelig at Amedia, Schibsted og de norske gamle avishusene har kommet veldig langt med akkurat det der med data om egne brukere. Der tror jeg de er i mer enn verdensklasse, for å si det pent.
Og så har vi hele data om befolkningen, og jeg mener jo fortsatt, og det tror jeg mange er enige også, at det er viktig å ha en eller annen form for valuta som sier noen ting om hvordan folk bruker TV, hvordan folk bruker radio, hvordan folk bruker internett. Og der har jo Tine og vi laget sammen med Discovery, med Nent og TV2, så har vi det som heter TV-undersøkelsen i Norge nå. Og det er jo verdens fremste måling på befolkningsnivå, altså om all video fra våre selskaper, så der er vi utrolig godt rustet og har veldig mye bra data. Så skal vi i NRK ha kommet et stykke på å lære mye mer med data om våre brukere gjennom innlogging, personalisering og sånne type ting, og der kommer det til å skje veldig mye, men jeg tror faktisk at de to i midten her har kommet litt lenger enn oss forløpig. Victoria, siste refleksjon. Det kan også være om hva som helst, faktisk. Det er liksom noen anledninger, for det er, du har fått Nei, det da, siste. Da må jeg si at dette har vært kjempespennende. Det er godt at vi har lært deg noe i løpet av dagen i dag. Og så er jo dette bare verdens morsomste bransje å jobbe i. Kjempebra. Og nå skal jeg, ikke sant? Jeg skal få anledning til å avslutte jeg da, og si at jeg setter pris på å ha lært noe denne gangen også. Denne gangen også. Og så er det er gøy å høre på panelet. Vi har gjort dette noen år nå, og det har vært noen felles budskap alltid. Innhold er alltid blitt trukket fram som det viktigste for å lykkes. Samtidig så opplever jeg at panelet denne gangen er tryggere på at man skal lykkes. Man er sikrere på fremtiden, og det er en offensivitet i forhold til å klare å levere et godt produkt og tjene penger, som, for å være helt ærlig, vi ikke helt har sett de siste par årene. Det er, som forbruker, så er det ordentlig gøy å oppleve, for det betyr at vi kommer til å få mye moro fra dere fire også fremover. Tusen takk for at dere tok dere tid til å komme fredag morgen. Tusen takk til dere, og så gir vi dere en ny applaus.